snart telefon i Haugesund. Hei, det Mats Jensen som ringer. Det har skjedd en alvorlig trafikkulykke I Kopervik. Det det to biler som har frontkollidert. Vi trenger hjelp kjempefort. Vi kjører fram til front I Kopervik. Ja. Ja, der holder linje. Du må bare sende ut ambulansen her. Vi kjører et øyeblikk. Vi kjører min kollega snakke med ambulansen. Hun som sender ut ambulansen. Ok. Kan du si mer konkret hvor I Kopervik? Det vel Kjell på bygnet her. Ja, Kjell bygnet. Varmkort, lege og ambulanse på Karmøy. Vi har fått melding om trafikkulykke ved Kjell på Bygnes, front I front. Litt uklare opplysninger foreløpig, men det skal være en person I hver bil. Kvitter på mottatt melding over. Legebil ledig også. Kjør Jensen, du på linja? Ja, han ene puster, men han ikke våken, og han andre puster ikke. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Vi kjører en puste, men ja. Våken. Pasienten ikke våken, intubert, nakkekrage, normale vitale og hard I magen. Lite lungelyd.